Halleluja. Jeg skal tale om å vandre i ånden ifra Galaterbrevet 5. kapittel. Halleluja. Fra vers 16. Galaterbrevet 5:16. Ja, det er bibler rundt omkring her. Og det har kommet nye rapsodier også. Ja, det tar vi etterpå da. Galaterbrevet 5:16. Men jeg sier, vandre i ånden, så skal dere ikke fullføre kjødets lyst. For kjødet begjærer mot ånden, og ånden mot kjødet. De to står hverandre imot, for at dere ikke skal gjøre det dere vil. Men hvis dere blir drevet av ånden, da er dere ikke under loven. Kjødets gjerninger er åpenbare. Det er slik som utukt, urenhet, skamløshet, avgudsdyrkelse, trolldom, fiendskap, trette, avundsyke, sinne, ærgjerrighet, splittelse, partier, misunnelse, mord, drukkenskap, svirelag og annet slikt. Om dette sier dere på forhånd, som jeg også før har sagt dere, de som gjør slikt skal ikke arve Guds rike. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, langmodighet, mildhet, godhet, trofasthet, saktmodighet og avholdenhet. Mot slike er loven ikke. De som hører Kristus Jesus til, har korsfestet kjødet med dets lidenskaper og lyster. Dersom vi lever i ånden, da la oss òg vandre i ånden. La oss ikke ha lyst til tom ære, så vi egger hverandre eller misunner hverandre. Halleluja. Så skal jeg også ta med fra Romerbrevet 8. Romerbrevets 8. kapittel, fra vers 1. Så er det da ingen fordømmelse for dem som er i Kristus Jesus. For livets ånds lov har i Kristus Jesus frigjort meg fra syndens og dødens lov. For det som var umulig for loven, fordi den var maktesløs på grunn av kjødet. Det gjorde Gud da han sendte sin egen sønn i syndig kjøds lignelse, for syndens skyld, og fordømte synden i kjødet. For at lovens rettferdighet skulle bli oppfylt i oss, vi som ikke vandrer etter kjødet, men etter ånden. For de som er etter kjødet, attrår det som hører kjødet til. Men de som er etter ånden, attrår det som hører ånden til. For kjødets attrå er død, men åndens attrå er liv og fred. Kjødets attrå er jo fiendskap mot Gud. For det er ikke Guds lov lydig, kan heller ikke være det. For de som er i kjødet, kan ikke være Gud til behag. Men dere er ikke i kjødet. Dere er i ånden, så sant Guds ånd bor i dere. Men om noen ikke har Kristi ånd, da hører han ikke Kristus til. Dersom Kristus bor i dere, da er nok legeme dødt på grunn av synd, men ånden er liv på grunn av rettferdighet. Men dersom Hans ånd, som reiste Jesus opp fra de døde, bor i dere, da skal han som reiste Kristus opp fra de døde også levendegjøre deres dødelige legemer ved sin ånd som bor i dere. Derfor, brødre, skylder vi ikke kjød noe, så vi skulle leve etter kjødet. For dersom dere lever etter kjødet, da skal dere dø. Men dersom dere ved ånden døder legemets gjerninger, skal dere leve.
For så mange som drives av Guds ånd, de er Guds barn. Dere fikk jo ikke trelldommens ånd, så dere igjen skulle frykte. Men dere fikk barnekårets ånd, som gjør at vi roper Abba, far. Ånden selv vitner sammen med vår ånd at vi er Guds barn. Men er vi barn, da er vi også arvinger. Vi er Guds arvinger og Kristi medarvinger, så sant vi lider med ham, for at vi også skal herliggjøres med ham. For jeg er overbevist om at den nåværende tids lidelser ikke er noe å regne mot den herlighet som skal bli åpenbart på oss. Kjære himmelske Far, jeg ber at Den hellige ånd skal komme og lære oss, undervise oss, åpenbare Skriftene for oss. Hellige ånd, kom over oss. Jeg kan ikke lære, men du, Hellige ånd, kan lære, for du kan tale inn i hver enkelts hjerte, forklare ordet, så vi forstår det, hver enkelt av oss. Du vil at hver enkelt av oss skal få tak i ordet, Herre. Fatte ordet, forstå ordet, at ikke Satan straks skal komme og røve det, men at vi tar det imot et edelt og godt hjerte, så det kan bære god frukt. 30-fold, 60-fold og 100-fold i Jesu navn. Ut fra Guds ord så er det to måter, to dimensjoner å vandre i. Det ene er å vandre i den menneskelige natur. Du var inne på å vandre etter verdens ånd. Så når vi vandrer etter verdens ånd, da vandrer vi egentlig etter høvdingen over luftens makter, den ånd som er virksom i vantroens barn. Det er ikke noe fred i kjødet. Så enten vandrer du i ånden når du er frelst og født på ny, har fått en hellig ånds gave, da er du en ny skapning i Kristus Jesus, og du kan vandre i ånden. Du har fellesskap med Gud, du har fått Den hellige ånd, og du kan leve i ånden. Å leve i ånden er å leve i kjærlighet, fordi at Den hellige ånd er kjærlighetens ånd. Det går ikke an å leve i ånden uten å leve i kjærlighet. For Gud er kjærlighet, og Den hellige ånd er kjærlighetens ånd. Å leve i ånden er å leve i kjærlighet. I kjærlighet til Gud og kjærlighet til mennesker. Og det begynner med at Gud elsker deg. Og at du begynner med at du får kjærlighet til Gud ved at du tar imot denne kjærligheten når den banker på. Gud står for døren og banker. Det du gjør er å slippe Guds kjærlighet inn. Du slipper Jesus inn, han som er kjærligheten. Jesus er kjærligheten som ble menneske. Gud ble menneske. Gud er kjærlighet. Gud ble menneske. Og når Jesus kommer inn, så kommer kjærligheten inn i oss. Guds kjærlighet. Når vi tar imot Den hellige ånd, så utøses Guds kjærlighet i våre hjerter. Og vi får evnen til å elske. Det er den største gaven vi kan få som mennesker, at vi blir levende i vårt indre. For den som ikke elsker er død. Den som hater er død. Er du full av hat og sinne og vrede og bitterhet, så er du egentlig død inni deg. Du lever i strid og konflikt og bråk og begjær og liksom du, fordi at du, liksom, det er et begjær inni, det kjødet begjærer imot ånden. Det begjærer og tilfredsstiller, og så kjødet tenker sånn, mer penger, mer sex, eller mer ære, eller mer, liksom det begjærer finere biler, finere, det begjærer og begjærer det som er i denne verden.
Og de som liksom blir det, hindrer meg å få det jeg vil ha, de blir fiender. Så de må jeg, kommer jeg hat og fiendskap med de som hindrer meg å få det jeg vil ha i denne verden. Så det er aldri fred å få i ånden, nei, i kjødet. Halleluja. Så for å liksom ta imot, lære å ta imot fra Gud, så lærer vi å ta imot den ånd som Gud gir oss. Det er kjærlighetens ånd, livets ånd. Så Gud er kjærlighet, og vi til og med, vi bare ikke tar imot en ånd, men vi tar imot Gud. Gud er ånd. Så når du tar imot Gud, så tar du imot kjærligheten. Det er en flamme, som, en kjærlighetens flamme som du tar imot, som Gud gir deg. Han gir deg mulighet til å lære å elske. Lutt, sett av den der bort litt. Tusen takk. Så Gud ønsker å bo i våre hjerter. Det er det som er hans frelse for menneskeheten. Han ønsker å bo iblant oss, og ferdes iblant oss. Gud ønsker å fylle oss med kjærlighet og gjøre oss til vidunderlige mennesker, sånn at vi kan elske hverandre. Og det er jo det som kommer til å løse verdens problemer, at vi elsker hverandre. Vi lever i frykt og hat og strid og kamp. Men Gud sendte sin sønn for å bringe kjærlighet på jorda. Bringe kjærlighet inn i våre hjerter og våre liv, og fri oss fra hatet, og fri oss fra frykten, og fri oss fra det onde. Og gjøre oss i stand til å elske hverandre, til og med elske våre fiender. Med alle slags farver og bakgrunn, og til og med de verste, kan vi få nåde til å elske. Så den største gaven du og jeg har fått, det er jo evnen til å elske. Elske Gud, elske meg selv, elske min neste. Det å elske, det er jo en veldig fordel, det å kunne elske seg selv. Når du blir fylt av kjærlighet, så kan du akseptere deg selv, bære over med deg selv, verdsette deg selv, synes at du er fin. Være glad over at du ser ut som du gjør. Ha fått det du har fått. Så kjærligheten gjør deg i stand til å se på tilværelsen sånn som kjærligheten ser på tilværelsen. For Gud er kjærlighet. Så han ser på deg litt annerledes enn du ser på deg selv. Han ser på deg som noe underbart som han har skapt. Du er noe verdifullt i hans øyne, for han har skapt deg verdifull. Og han har en underbar plan med deg. Egentlig har hans plan å gjøre deg lik Jesus. Å gjøre deg vakker. Å gjøre deg god. Å gjøre deg klok. Utruste deg. Gi deg gaver. Gi deg nådegaver. Gi deg visdom. Fylle ditt hjerte med kjærlighet, så du blir en underbar person som er morsom å være sammen med, god å være sammen med, som er underbar å være sammen med. Folk vil like å være sammen med deg, fordi du er full av kjærlighet og glede og fred. Du er ikke sånn tråkig og bråker for alt og sint for alt, og folk er nervøse når de kommer i nærheten av deg. Du er full av frukt, kjærlighet, glede, fred, langmodighet, godhet. Det er godt å, det er Guds nåde at han gjør oss gode. Det er det som er å bli rettferdiggjort. Når du blir gjort rett, da blir det sånn du skal være. Rett. Du blir rettferdiggjort, du blir gjort sånn som Gud vil ha deg. Og Gud vil ha deg god.
Gud vil ha deg kjærlig. Gud vil ha deg tålmodig. Gud vil ha deg overbærende. Han vil ha deg til å bli som han. Han vil ha deg glad. Han vil at du skal være snill mot folk. Halleluja. Så rettferdiggjørelse, det er noe Gud gjør i oss. Det er en gave. Fordi du klarte ikke det selv. Vi klarer ikke å ta oss sammen. Og derfor så må vi på en måte være tålmodige med hverandre hvis noen sliter med litt sånne kjødelige svakheter og klarer ikke å slutte å røyke, eller klarer ikke å slutte med det og det, og vi liksom, ja, nå må du virkelig ta deg sammen, og så, ja, men jeg prøver, og så klarer jeg ikke. Nei, det er Guds nåde som gjør sånn. Ja, det er sant. Altså, vi må ha nåde for å, vi er maktesløse i vår egen kraft, og slutte med alle de gærne tingene. Men når ånden kommer, så klarer vi alt. Halleluja. For det er åndens verk i oss at vi klarer å bli underbare mennesker og få lagt bort alle disse uvanene og syndene og svakhetene og dårlige holdninger. Og alt det vi, og det er det som skjer når vi blir født på ny, så begynner ånden å jobbe med oss og kalles helliggjørelse. Han begynner å si, slutt å si det, og si heller det. Han fornyer vårt sinn. Så vi slutter å tenke negativt om oss selv og andre, og snakke negativt om oss selv og andre, og forbanne og anklage og demonisere folk. Og så han sier, nei, slutt med det. Slutt å si at du er dårlig. Slutt at du, å si det. Nei, jeg kan ikke noe. Jeg klarer ikke noe. Nei, jeg er for dum. Jeg er for tjukk. Jeg er for syk. Du må ikke snakke sånn, sier han. Du må si at jeg kan alt. Jeg makter alt. Jeg er underbar. Jeg er en overvinner. Jeg er lik Jesus. Jeg er ikke tykk. Og da blir, du blir det du sier, ikke sant? Du sier det som ikke er, som om det var. Du nevner de ting som ikke er til, som om det var til. Så sier du, jeg er tynn og vakker, sier du. Ja, og så blir du det. Du nevner det som ikke er til, som om det er til. Du taler det du vil ha. Du profeterer over det du vil ha, og så bekjenner du ut at jeg er frisk. Jeg er tynn. Jeg er vellykket. Når alt går til helvete, så sier du, alt skal gå bra. Alt går bra for meg. Når du går nedover, så sier du, det går bra alt sammen. Det ser ut som alt går helt gærent, men nei, det går bra alt sammen. Fordi du taler hva ånden sier, og ikke hva det ytre ser ut til. Fordi du lever ikke etter hva det ytre sier lenger, som du var inne på. Men du lever etter hva som er realiteter i ånden. For ånden er en virkelighet. Det åndelige er reelt, det er virkelig. Gud er virkelig, ånden er virkelig. Det er en dimensjon. Å vandre i ånden, det er å vandre i en dimensjon, akkurat som du går inn i et rom. Når jeg går inn i ånden, så går jeg ut av kjødet. For kjødet er, la oss si, der ute. Men når, når jeg vil inn i ånden, så må jeg gå ut av kjødet, og så må jeg inn i ånden. Og noen ganger så må jeg trenge meg litt inn i ånden. For der er det, jeg har to fiender, jeg har et kjøtt, en natur, min egen natur, som kjøttet strider mot ånden, og ånden mot kjødet, så jeg har noe inni meg. Også jeg har noe inni meg som ikke er helt bra, som egentlig, som vil gærent, som ikke vil dø, som ikke vil inn i ånden. Så jeg må, min største fiende er meg selv. Forstår du? Jeg er min største fiende.
For det egentlig meg jeg kjemper med. Det jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke opp på korset. Jeg vil ha det litt behagelig. Jeg tenker først på meg selv. Det kjødets natur å være egoistisk. Å vandre i kjødet å vandre i egoisme. Å vandre i ånden å vandre i kjærlighet. Så kjødet, når ånden begynner å mane deg til å gi, å tjene, å elske. Fikk du den? Nei. Du må trene mer. Det var noen som tok den der fluesnapperen. Vi hadde en sånn fin en her, men det var en som rydda den bort. Kanskje en sånn rapsodibok jeg kan bruke den. Halleluja, priset være Herren. Halleluja. Så jeg må på en måte, for å komme inn i ånden, så må jeg komme meg ut av kjødet. Gud er ånd. Guds rike er i den hellige ånd. Så hver dag så må jeg ta mitt kors opp og følge Jesus. Hver dag så må jeg trenge meg inn i ånden. For det er så lett å komme inn i kjødelige tanker. Vi lever i denne verden. Vi går på jobben, vi har venner, vi blir liksom dratt. Vi blir påvirket, sånn som du sa, av kjødelige tanker og følelser og hvordan det er i verden. Vi ser på TV, og det her er, det påvirker oss. Og jo mer, når du er, som du sa så fint, når vi er i kjødet og ikke ser alt vi ikke har, så blir vi deprimert. Jeg har ikke det har jeg, jeg har ikke det, jeg er ikke gift, jeg har ikke barn, jeg har ikke den nye bil, jeg har ikke penger, jeg har ikke ordentlig hus, jeg har problemer. Altså man ser på alt som er, man mangler, og så går det på følelsene, at jeg er mislykket. Jeg begynner å få rynker, jeg er blitt for tykk, jeg er for gammel, jeg er for, altså man ser på alle sine feil og mangler og alt sånt, og så jeg har all grunn til å være deprimert. Kom ikke her og prøv å gjøre meg glad. Jeg har full rett til å være deprimert og synes synd på meg selv. Men det er, da har kjødet fortsatt. Hvis jeg har mulighet til å bli deprimert, så er det et festepunkt til kjødet i meg, som Satan slår på. Det der er feil med deg. Det der mangler du. Du er ikke det. Du har ikke fått det. Du er mislykket. Og så slår han og slår på akkurat på det punktet som har gått galt i ditt liv. Ikke sant? Han slår på de punktene som har gått galt. Halleluja, priset være Herren. Så prøver han å liksom få deg til å bli lei deg og trist, og ta gleden din og troen din. Og så holder han deg i de tankene, fanget i disse negative tankene. Halleluja. Shikaramahaya. Men i ånden, der er det en fullkommen glede. I ånden er det liv. I ånden er det også, alt det vi søker etter finnes egentlig også i ånden. Og det er noe med dette også, trenge seg på Gud. Og søke Gud av hele sitt hjerte. Og elske Gud av hele sitt hjerte og all sin kraft. Og for det å komme inn i ånden, det betyr egentlig å komme inn i Gud. At du trenger deg på Gud. Du går, hvor møter du Gud? Du møter han i ordet. For Gud er Guds ord. Du møter han når du samtaler med han i bønn. Du møter han når du begynner å lovprise han. Du møter han når du går i menigheten. For der er Gud, Guds hus. Fordi at du,
Det du egentlig vil ha tak i, det Gud. Altså, hvis du elsker noe annet enn Gud først, så vil alltid den tingen, liksom, da det avhengig om du har den tingen eller ikke. Hvis du elsker noe høyere enn Gud, så du fornøyd når du har den tingen, men du ikke fornøyd hvis du ikke har den tingen. Forstår du hva jeg sier? Hvis du elsker noe høyere enn Gud, så vil du være lei deg og trist fordi du ikke har den tingen. Ikke sant? Så da har du muligheter for å gå opp og ned. Når du har det du elsker, ja, da du fornøyd. Men når du ikke har det, så du trist. Og lei deg og deprimert, for du har ikke det. Men det fordi du elsker noe høyere enn Gud. Som hjertet ditt, blikket ditt vendt mot. For du ser ikke egentlig Gud, du ser bare den tingen du ikke har. Og det som har gått i stykker, og det du kjemper med. Og det som problematisk. Halleluja. Halleluja, halleluja. Virkelig glede kommer når vi oppdager hvor underbar Gud er. At det å ha Gud er nok. Gud er nok for deg. Han er underbar nok. Har du han, så klarer du ikke å være lei deg. Og trist og deprimert. For han er alt for underbar og herlig og god og snill og skjønn. Og når du begynner å se han som er din skatt og din rikdom, er din Gud, da kommer denne usigelige gleden. En glede som ingen kan ta fra deg. Du blir fylt av en guddommelig glede. Fordi du møter han som har all glede, all makt, alt liv, all kjærlighet. Når du finner han, og han får bli din skatt og din glede, og du begynner å se han, så tenker du ikke mer på hva du mangler. Du mangler ingenting. Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Jeg ser Gud nå. Jeg ser hans herlighet. Jeg ser hans skjønnhet. Jeg vil bare være i hans nærvær. Jeg vil bare være sammen med han. Jeg vil kjenne han. Jeg vil høre ifra han. Jeg vil nærmere inn til han. For han er tilgjengelig, men han skjuler seg. Gud er en Gud som skjuler seg for den som egentlig ikke helt vil ha han. Men for den som vil ha han, åpenbarer han seg for. Han ser til hjertet. For det noen som søker Gud for at Gud gir meg det, Gud gir meg det, Gud hjelp meg med det, helbred meg, gi meg penger, løs mine problemer, Gud. Og så hjelper Gud, ja, og så fortsetter de samme verden og lever i sin egen verden. Men Gud er egentlig ute etter å bli noe mer enn vår problemløser, som alltid skal stille opp og løse våre problemer når vi lager nye problemer. Det som han vil, det at han selv vil komme og være hos oss, nær oss, at vi elsker han selv, hans nærvær, at vi snakker med han om alle ting, at vi gjør som, vi har fellesskap med han. Hver dag, vi lever hver dag i hans nærvær. Vi hører etter, hva er det han sier? Hva sier han? Hva sier ånden? Vi søker han, vi lever i fellesskap med han, i fred med han, og vi gjør det som han sier, fordi vi har tid til å lytte til hva ånden sier. Vi søker han av hele vårt hjerte, fordi vi stoler ikke lenger på vår egen forstand, men vi vil inn i ånden. For hver gang du kommer inn i dine egne tanker, og du har så store planer og alt sånt, men når du går inn i dine egne tanker, og du går inn i kjødet, så kommer problemene.
Våre egne veier lager alltid problemer. Hvis vi lager veier som ikke er ledet av Gud. Så det vil ha ydmykhet, det er at du oppdager at Gud har alltid rett, og jeg har alltid feil. Det er ydmykhet. Du stoler ikke lenger på din egen forstand. Men du sier, Gud, hva er din vei? Er det her du går? Er det der du går? Er det det du sier? Og så lærer vi å vandre sammen med Gud. Og når du vandrer sammen med Gud, så kjenner du fred og glede og kraft og styrke. Fordi at Gud er han har en enorm glede inni seg. Og denne gleden gir han deg og meg. Han sier, be for at din glede kan bli fullkommen. Hans glede er fullkommen. I ånden finnes det en fullkommen glede. Og jeg har lært meg mer og mer, når jeg lovpriser og tilber Gud, så priser jeg Gud til jeg kjenner gleden kommer over meg. Jeg kjenner jeg blir gjennomstrømmet av guddommelig glede. For ellers så sitter de der problemtankene her oppe. Og bekymringene, og det og det og det, og det raser her oppe. Og jeg, du vet, demoner, de kommer også med tanker. Og kjøttet vil ikke at jeg skal gå inn i ånden, så de prøver å, nei, hold deg unna det der. Ikke, altså, når du er litt i kjøttet, så begynner du å bli irritert på de der som er i ånden. For de skriker litt for høyt og holder på litt for lenge, og man, og de er ikke snart kaffe, og jeg, her sitter jeg og plages av demoner, og der holder de på og blir aldri ferdig. Nei, for de fryder seg i ånden, mens du er plaget av demoner. Skjønner du? Men jeg også slåss med demoner, men jeg må lære meg å beseire disse demonene. I Jesu navn. Så jeg lærer meg at Gud, jeg priser deg, tilber deg, lover deg, jeg ber i ånden, jeg lovpriser deg, Jesus. Fordi når jeg begynner å lovprise Jesus, så er det noe demonene ikke liker, så er det lovprisning og tilbedelse. At jeg opphøyer Jesus og priser Jesus. Er det noe demonene liker, så er det diskusjoner, krangel, sinne, anklage, bråk, konflikter, hat, og legge onde planer. Da kommer de, å ja, de liker dem. Men når vi begynner å prise Jesus, love Jesus, be i tunger, be i tunger, be i ånden, be i Jesu navn. For noen ganger så merker du at det er noe her som stenger. Det er noe som tynger, det er noe som plager meg her. Jeg har ikke ordentlig helt fred, jeg har ikke helt seier, det er noe som trykker meg. Det er noe trykk oppå meg her. Men jeg har denne ånden inni meg. Jeg har Guds ånd inni meg. Og der, du gjør dette her i tro. Ånden hjelper deg når du gjør dette i tro. Det er ikke sånn at ånden gjør alt for deg. At ånden skal sette deg fri, du legger deg på sofaen. Det var en som pleide å ha bønnemøte hver kveld. Han kastet seg i senga helt ferdig på kvelden og sa, Gud, du vet alt sammen. Amen. Ja, det var greit bønnemøte, ikke sant? Han skal ordne alt, ikke sant? Men Gud gjør ikke sånn. Det høres så fint ut, men det er ikke sånn. Fordi Gud ønsker å lære deg og meg å overvinne djevelen. Å overvinne problemer. Å binde djevelen, og seire over vanskeligheter, og vandre i kraft, og vandre i autoritet, og vandre i seier, og vandre i kjærlighet. Gud ønsker å gjøre oss lik Jesus. Så Gud, han tar ikke ansvaret fra oss for våre liv, og vi sier, Gud, du, jeg, det er samme hva jeg gjør, du ordner alt, jeg bør ikke gjøre noen ting. Jeg overlater alt til deg, Gud. Så fortsetter jeg å gjøre like de dumme ting som jeg har gjort før.
Amen. Han ga oss makt. Så Gud egentlig vår hjelper. Han har gitt oss ånden til å hjelpe oss, og støtte oss, og lære oss, og være med oss. Men jeg må gå selv. Det er jeg som i Jesu navn må seire. Men når jeg begynner å gjøre de rette ting, så kommer ånden min svakhet til hjelp. Så den hellige ånd er min hjelper. Så du kan være plaget av frykt og angst og vonde tanker og depresjon og alt mulig rart. Du kan kjenne sånn. Men ikke la deg skremme av det. Det er helt normalt. Si, jeg er normal. Jeg er plaget av demoner. Jeg er plaget av sykdommer. Jeg er plaget av alle slags problemer. Jeg er helt normal, si. Noen tror at man skal ha alt i orden hele tiden. Og hvis det er noe, har du noen problemer, så er det liksom noe galt med deg. Du er helt normal at det er problemer i ditt liv. Men det er også normalt for deg å lære å beseire problemene. Beseire sykdommene, beseire depresjonene, beseire det trykket, beseire de plagene, beseire de konfliktene du kommer i. Og bli sterk inni deg sånn du kjenner at nå kan ingenting få meg til å bli lei meg lenger. Jeg er en overvinner. Han som er i meg er sterkere enn han som er i verden. Ok, kom igjen, frykt. Kom igjen, angst. Kom igjen, depresjon. Jeg har makt over det. Jeg frykter det ikke lenger. Djevelen har bare, du har det og det. For meg, jeg har det og det. Ja, det kjenner jeg virkelig. Jeg kjenner jeg har vondt her. Og du har vondt der. Ja, jeg har vondt her. Og, forferdelig, du har det. Ja, forferdelig, jeg har det. Nå går det gærent, altså. Ja, nå går det gærent, altså. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeg har den hellige ånd, men jeg er også en åndelig mann blitt. Jeg er ikke et åndelig barn lenger, men jeg er en ny skapning. Jeg er et åndelig menneske. Jeg er et Guds menneske. Gud har gjort meg til en sønn. Gud bor i meg. Jeg har guddommelig natur. Jeg har makt over djevelen. Jeg har makt over sykdom. Jeg har makt over problemer. Jeg bruker den makten i Jesu navn. Så når jeg merker at jeg er plaget, så i Jesu navn, jeg godtar ikke at jeg er plaget og undertrykket. Hei! Jeg godtar ikke at jeg skal være plaget og undertrykket og bekymret og ha vondt her og der og det trykket her og der. Jeg tillater ikke det lenger. Jeg godtar ikke å ha det. Jeg vet at her kan jeg legge djevelen under mine føtter. Disse plagene jeg har hatt, det har jeg makt over. Jeg har autoritet over dem. Men jeg kan bare gjøre det hvis jeg kommer meg inn i ånden. For det er den hellige ånd som kommer min svakhet til hjelp. Så når jeg begynner å prise Gud, så jeg kan kjenne meg så trøtt og trykket og lei meg og plaget. Men jeg vet hva jeg skal gjøre med det. Jeg har makt over det. Jeg har seier over det. Jeg har autoritet over det. Jeg har makt over disse demonene som plager meg, og disse sykdommene som kommer imot. Jeg er sterk i Jesu navn. Jeg har makt til å forandre alle ting i mitt liv. Til det bedre. At alt skal bli fullkomment. Guds vilje er det gode, velbehagelige og fullkomne.
Gud vil du skal ha det fullkomment. At du skal ha det godt og velbehagelig. Det er Guds vilje. Så det du bare begjærer, Gud, jeg vil at jeg skal ha det fullkomment i mitt liv. Jeg skal ha et fullkomment liv. Hver dag skal være fullkommen. Kjenn at dette er dagen Herren har gjort. Jeg skal glede meg og fryde meg på den. Gud har en fullkommen vilje for meg da. Jeg skal leve et fullkomment liv, et vellykket liv, et seirende liv. Hvorfor skal du være plaget av djevelen? Gud har gitt deg den hellige ånd. Gud har gitt deg makt i Jesu navn. Gud har gitt deg Jesu blod. Du har makt. Se, jeg gir dere makt til å trå på slanger og skorpioner over alt fiendens velde. Og det lønner seg å prise Gud til du kjenner ånden kommer over deg, så du begynner å fryde deg i ånden. Skjer! Det er noe som reiser seg inni deg, som er lei av å bli plaget og undertrykket og angrepet av demoner hele tiden. Du er lei av å være under fiendens sveipe. At han får slå deg og piske deg og plage deg, deprimere deg og bedrøve deg. Og ikke sant? Det er en løve inni deg som reiser seg. Løven av Judas stamme. Det er et liv inni deg som overvinner verden. Det er en kraft inni deg. Det er en salvelse inni deg. Det er et liv inni deg som Gud har gitt deg. Du er en underbar person, og du kan få leve i kjærlighet og glede og fred, og langmodighet og mildhet og godhet og trofasthet. Jeg kan bare fryde meg over at vi har makt over djevelen. Vi sier vi har makt over djevelen. Jeg har makt over djevelen. Han er under mine føtter. Det er jeg som er hodet. Det er jeg som er over. Det er jeg som regjerer. Denne makt har jeg fått av Gud. Og han vil jeg skal bruke den. Så eneste grunn til at du er plaget er at djevelen har bedratt deg. Og sier at så må du ha det. Du har vært for dum. Du har gjort for mye feil. Husk på alle feilene du har gjort. Alt det dumme du har gjort. Dessverre, du kan ikke få noe bra liv, du, som har gjort alt det der. Så ramser han opp alle dine feil og mangler og svakheter. Og så tenker du, ja, han sannelig, han er rett. Ja, nei, det var da voldsomt og mye gærent. Ja. Når jeg tenker på det, så alle grunnen til at jeg skal ha det trist. Halleluja. Halleluja, halleluja. Men du hører ikke på djevelen, ikke sant? Du må slutte å høre på djevelen. Det er han som holder på å lyve for deg og plage deg og si at alt er så dårlig. Du må høre på Jesus, han sier at alt er bra. Alt er vel. Alt lykkes for deg. Du makter alt. Du er hodet, ikke hale over og ikke under. Du er velsignet. Du er helbredet. Du har oppreist med Kristus, du har makt og autoritet. Hør, han har hørt! Skikke her! Det kommer et liv inn i deg som overvinner verden. Et liv i ditt indre som overvinner djevelen, som overvinner verden. Halleluja. I Jesu navn, i Jesu navn. Og noen ganger så må vi virkelig trenge oss på Gud av hele vårt hjerte, av og med. Vet du hvorfor? Fordi at vi er ikke vant til å være i Guds nærvær. Noen ganger så har vi ikke virkelig fått være der og leve der og bare... Egentlig, problemet vårt er at vi ikke helt kjenner Gud. Han er en annen dimensjon, en annen verden, et annet rike. Så vi liksom kommer aldri inn der og får smake Gud, hvordan Gud virkelig er. For vi hele tiden
kjempe med ting. Men fortsett å søke Gud av hele ditt hjerte. Fortsett, for han er der bak forhenget. Han er der i det skjulte. Gud er der. Jeg skal love deg at du har ikke fullt ut møtt Gud. Du har bare fått smake litt av han. Men det er mer å få. Det er mer om du bare søker han mer, skal du finne mer. Om du bare trenger deg mer på han, så skal du få oppleve mer av han. Der finnes alt det du lengter etter og søker etter i han. Det er Gud. Og vi blir aldri trette av å søke han. Og han gir oss en passe dose hver dag. Så når dere er hjemme, og så sier nei, nå må vi begynne å prise Jesus litt. Nå må vi søke han litt. Nå må vi komme nær han. Så lønner han oss når vi søker han. Og så får vi litt, så kjenner du ånden kommer. Så kjenner du, det er noe som skjer. Og du begynner å bli mer og mer åndelig. Du begynner å kjenne igjen når Gud kommer. Du begynner å kjenne igjen når Gud taler. Du begynner å kjenne igjen salvelsen når den kommer, og når det er andre demoner der. Fordi du kan prøve åndene rundt deg, ikke sant? Hvilken ånd er det som er i rommet her nå? Er det fred og glede, eller er det andre krefter? Og så begynner vi påkalle Herrens navn. Og som Roy sa, jeg måtte skru av TV-en og så sitte og synge i går på gitaren. Noen ganger så må vi bare liksom skru av verden. Og så sitte og lovprise Jesus. Tilbe Jesus. Gå en tur. Be i tunger. Gå på bønnemøte. Syng lovsanger. Priser deg, Jesus. Lover deg, Jesus. Tilber deg, Jesus. Hvordan er det når vi kommer sammen? Så har vi salmer og sanger og åndelige viser og synger og leker for Herren i vår hjerte. Vi lever i ånden. Vi lever i Guds nærvær. Og når en kommer med en profeti, så amen, ja, amen. Er det en som kommer med en sang? Ja, amen, det var fint. Så er det en som kommer med et ord? Ja, amen, det var fint. Har du noe? Ja, takk og lov. Og så oppbygger vi hverandre, for vi har alle noen ting å bidra med. For Gud, når du har øre å høre med, så merker du når Gud virker igjennom de andre også. Når Tove liksom kommer med ord fra Gud, så amen, det er faktisk ikke Tove som holder på, det er Gud som driver og taler gjennom henne. Eller når Kirsi ber, eller når Arne ber, når disse, og Roy synger, så merker jeg, det er faktisk Gud som åpenbarer seg gjennom de andre, og jeg setter veldig pris på det. Jeg blir ikke irritert for det ene og det andre, men jeg sitter og tar imot hva de andre gir meg fra Gud. For faktisk er det Gud som taler gjennom dem. Jeg hører Guds røst. Den som har øret, han hører hva ånden sier til menigheten. Lære å lytte til Gud i de andre også. Hvis du hører litt etter, så kanskje det er ikke at alt er fullkomment hos hverandre. Vi kan skille ut det ekte fra det uekte. Men, og ingen av, ikke engang jeg er fullkommen. Men til og med det jeg sier til deg i dag, du kan kjenne Gud gjennom det. For det er ikke bare meg som taler. Jeg er et sendebud som taler for Jesus. Jeg er ambassadør for Jesus. Jeg prøver å hjelpe deg i kjærlighet å bli glad og fri. Og vi må verdsette hverandre når Gud vekker nådegavene i hverandre, oppmuntre frem nådegavene i hverandre. Vi må hjelpe hverandre frem. Sånn, har ikke du noe fra Gud? Har ikke Gud vist deg noen ting? Nei, jeg er så dum, jeg tror jeg sitter bak seg. Nei, jeg vil ikke si noen ting. Vi må våge å slippe Jesus fri. La han komme ut av deg. La han bruke deg, komme frem av deg. Du har noen ting du også.
Du er noen ting, du også. Du har noe å gi, du også. Halleluja. Priset være Herre. Korabahaya rabasanda. Menigheten er et vidunderlig sted, for der lever Gud i mennesker. Gud åpenbarer seg gjennom mennesker. Og den som har øre og hører med, han hører. Hva er det Gud sier her i dag? Så sitter han. Ja, der kom det noe fra Gud. Der sa Gud noe til meg. Der talte Gud til meg. Fordi Gud er iblant oss. Jesus er midt iblant oss. Han er i oss. Taler gjennom oss. Og når noen taler Guds ord, så er det faktisk Jesus som taler. For han er ordet. Halleluja. Og når Gud taler, så er det mat. Du får mat inni deg. Du kjenner du blir styrket inni deg. Du får mat inni deg. Og du blir sterk. Frisk. Velsignet. Du lever av hvert ord som går ut av Guds munn. Og at folket sa, halleluja.